Velkommen tilbake til kanalen. Siden sist så har det skjedd en del ting. Jeg har blant annet fått slipet ned bilen, I hvert fall der den trengtes å slipes ned. Sparklet opp, Gunnar lakkert hele den biten der, gjort den egentlig klar for folie. Før jeg legger på folien, hvis ikke så blir det bobler med en gang. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre I dag da, mens vi venter på det, å se på et annet problem som jeg har hatt, som drenering I bagasjen. På begge sider av baklampene så var det lekkasje inn gjennom I toppen av lampene. Så når jeg var på EU så fant jeg ut at her renner jo rett igjennom, og det var drittvær den dagen jeg var på EU, så jeg hadde faen meg vann oppe, omtrent opp til hit. Så nå skal vi ned på postkontoret, jeg har bestilt M3-lamper med LED. De jævla fine, så jeg gleder meg til å få satt på dem. Bilen funker som faen, tight og god å kjøre. Det helt magisk. Eneste som noe å pirke på nå jo motoreffekten. Men det kommer! Så, nå vi egentlig bare å stikke og hente nye lamper, og dra på verste og bytte. Det fortsatt 1,9 literen som står her. Jeg har ikke gjort noe med det off-kamera, utenom å splitte motor og gir. Til min store overraskelse så fant jeg da ut at svinghjulet, det dobbelt masse svinghjul, det jo på vei til å dette fra hverandre. Det jo så mye slark at hopper lemeren jeg opptatt av å høre. Se på det her. Så klutsjen på vei, den kommer antageligvis på fredag. Så jeg hadde jo egentlig gledet meg da, til å bare få smekka den på, satt på kassa igjen og så hatt motoren ready to go. Men nå må jeg vente enda lenger, for nå må jeg få svinghjul også. Så, men da blir det enkel masse svinghjul. Forhåpentligvis så holder det litt lenger. Det jævla kameraet mitt har også bestemt seg for å slutte å ta imot lading da, en eller annen grunn. Så jeg må drive og filme med telefonen her. Satt og skravlet her dritlenge, og så var jeg ferdig, og så så jeg gjennom bare for å sjekke. Så hadde jeg faen meg snudd kameraet, så hadde jeg filmet meg selv rett I hånda. Dritbra! Det her nå får vi nye naboer også, vet du. Forhåpentligvis så blir det ikke bare lager, men kanskje en liten sjappe på hjørnet her, så blir det lett å få tak I deler når man mangler noe. Det hadde vært krem. Jeg tror det en feil med innpakningen her. Performance lamps. Faen om den pakker inn da? Ja, på stor som selv pakket, det vet de jo kanskje. Se der du! Det blir pent. Oh. Passerør nå. Det jo ikke galt. Ah, der stod. Ha, da fikk jeg rett I ryggen. Nei, nydelig. Jep. Konge. Nå må du ta av teppet, for nå skal jeg vise verden bilen din. Ja, de 34 personene fra verden som faktisk gidder å se på den jævla videoen jeg lager. Kanskje det blir enda flere, nå som det faktisk kommer en fet bil her. Hva var dekkbredden, sa du? 275. Helt rundt? Yes. Fikk ikke tak I breier, liksom. Jeg har jo 5-10 centimeter å gå på bak. Litt ut og masse inn. Ja, du har fortsatt plass innover, ja. Ja. Jeg finner bare det ene hjulet der jeg mangler spraken. Cut! Cut! Må jo være liksom honest video. Faen irriterende at jeg ikke har andre kamera, for jeg bare ser at jeg skjelver I hendene. Nei, jeg kan ikke si.
Det var litt tight space her, men jeg får gjøre så godt jeg kan. Prøve å få med hele ræva. Ja, fy faen, det brutalt, ass. De bredderne der kommer jo til å få de bredderne jeg har bestilt til å se ut som Fisher Price. Litt av intercooler bak der også. Fordelen da, når du skal ha en her, det egentlig at en mann kan ta i fronten av bilen og løfte den opp, og så er det bare å skyve den motoren innunder, altså. På felten. Nei, det gromt. Det så jævlig gromt. Ja, det ikke noe tvil om. Hei, hei! Low car problems. Det verste er at bilen er faktisk høy nå, i forhold til hva den pleier. Ja, det er litt for jævlig at den skal være så høy som den er nå, synes jeg. Det er noe trøst, da, så får jeg to par sko innimellom hjulet og buen her, da. Faen, kanskje ikke gjort det? Kappa noen fjærer? Det går ikke igjen. Nå blir det lavt. Legger den der, jeg. Øverst på gulvet. Lett å finne igjen. Jeg sa jeg legger den her, jeg. Øverst på gulvet. Lett å finne igjen. Silky smooth. The next day. Snekka. Snekka, ja. Spent på å se hvordan dette her ser ut, ass. Sånn, da klarte jeg plutselig å få det jævla kameraet til å lade igjen nå. Dette greiene her ser jo faen meg helt nydelig ut, da. Tenker det blir ganske bra. Sweet. Men, nok om den klutsjen. I dag skal jeg montere fender flares fra Hard Motorsports. Det blir jævla spennende å se om den passer. Nei, den gjør det. Jeg har hengt dem opp allerede med litt teip, bare for å se, og det så egentlig jævlig greit ut. Så jeg har funnet fram noen popnagler, naglestolen, drill, teip. Så det egentlig bare å begynne. Jævla ADHD-tryn, ass. Klarte å glemme å ta vekk teipen før jeg satt inn denne popnagla, så ble jeg hengende teip bak der. Så... sett inn en ny, da. Da er det bare resten av bilen igjen, da. Tenker jeg bare gjør det, og så ses vi når jeg er ferdig.
Da er det offisielt da. Mangler det bare å få på riktig hjul. Få fitmenten helt perfekt. Som det står nå, så er hjulet ganske langt inne I buene. Men har disse her. Selv om de dekka helt sprengt, så klarte jeg ikke å dy meg. Jeg måtte bare sjekke hvordan det ble. Litt lavere foran. Og 20 mm spacer. Men bak, der det ganske solid. Må faktisk ta litt rann av innersiden av bredderen, så ikke den skal subbe oppi. Nei, fy faen. Dette blir gromt! Når jeg tenker på ham, så blir den jo enda lavere når jeg får inn sekseren. Så da kan du hende lille gapet der slipper litt. Vi får se. Sikkert for å bare skru den lenger ned. Da var det to uheldige sjeler som ble tatt I fartskontrollen her nede. Se her, vet du. Her sitter svina. Joakim, rull deg sammen som med ballen og så triller du bare ned. Ja, rett ned der, video. Rett ned der. Content, content. Faen ble det brått det jævla biltreffet her da. Det sitter jo et kitt her fra før, ja. Ja, det jo... Det har gjort jobben sin. Par ganger. Jeg mener enda vi bare skal... Jeg synes det. Den dyreste de hadde på AliExpress. På hva for noe? AliExpress. Dyreste på AliExpress? Ja, det var det jeg. Ja. Og her da, Loglo. Skal vi se forskjellen, da? Er du ferdig, Joakim? Okay? Vi avbryter denne sendingen med en blå M2. En gang til! Se han bare tease meg! Oi, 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 oi! Det så verst! Så spjekk meg jeg! Jeg på transporten! Ja, ja. Supra!
Fy faen! Nei, dra hjem og spise noe mat.